Hei igjen, og velkommen til Stilands Go-tips. I dag så skal vi snakke om riktig gange og bevegelse i naturen. Først så skal vi se på litt ganger på flat mark. Her er det viktig å få svikt i knæledderen for å slippe stor belastning på både kapsel, leddplater og blodkar. Hvis du absolutt må bevege deg gjennom tett skog, så er det veldig viktig å skape en brøytende plogformasjon med armene for å hindre grå stær og skrap på ytre hornhinder. Ja, i dag så skal vi snakke litt om smøring av ski. Det viser smøring for oppoverbakker. Og da er det utrolig viktig at vi får godt heft i skien. Så har vi harpiks som er varmet opp, som blir litt tyntflytende. Det tar du opp på hele skien. Og så har vi her noe som gir et ufattelig godt heft. Det er tørka elglort, fjorårets, og helst fra ei ku, elgku. Drysser det over,